Martin. Martin. Ein Brand. Fett. Martin er en brannfans. Martin er nei! Martin er en brannfans. Martin er en brannlisens! Martin er en brannfan. Martin er en brannfans. Martin er bra frelst! Ja, det håper jeg. Martin er brannfans. Snakk høyere! Martin er brannfans. Martin er brannfans! Ja! Nå er det lunsj. Nå er det lunsj! Ja! Du er glad i mat! Jeg er glad i mat! Ja! I morgen er det... Jeg fikk i morgen, men så... I morgen... Er det kakefest? I morgen er det... I morgen er... Det... Kakefest. Helvete. I morgen er det kakefest. I morgen er det kakefest. I morgen er Martin Dalane sin dag, og han blir 40 år! Nesten! Det var det. I morgen er det kakefest. Jeg klarer ikke. Frede er god. Frede er god. Frede er toppen. Frede er... Toppen. Toppen. Frede er varm. Åja, fredag er varm.